Ulstein sin Expo-design er nå blitt den onde polardronninga I den nye norske animasjonsfilmen om redningsskøyta Elias. Hva det du og han pappa skal nå I dag da? På kino. Hva dere skal se da? Med Elias. Til stor glede for alle barna var det ansatt I Ulstein Group med barn invitert til førpremiere på Elias og Kampen om havets gull på Sjøborg Kino I Ulsteinvik. Men pappa bruker å jobbe ut på Ulstein, liksom, og da bygger han den. Da bruker han også å se på PC-en. Invitasjonen til førpremieren kom fra ansvarlig produsent Jon Jakobsen, som selv kom på besøk til Ulsteinvik for å fortelle om produksjonen av Elias. Vi har blitt inspirert av disse Expo-båtene. Da vi lagde Polardronninga og Fabrikktrålerne, som filmens skurker. Det betyr ikke nødvendigvis at vi mener at disse båtene ikke stilige. Vi synes de kjempestilige, men for på film det jo alltid sånn at det skurkene som de tøffeste og de stiligste. Så vi synes det var moro å invitere familiene på Ulstein til en forpremiere, akkurat som alle andre som har vært med på å jobbe på filmen. Elias og Kampen om havets gull den andre kinofilmen om den lille redningsskøyta. Elias og de andre fiskebåtene I Lunvik har lenge gledet seg til det årlige vinterfisket. Men et nytt og moderne fiskevær med store trålere tar fisken fra dem og truer Lunvik med nedleggelse. Det blir en spennende jakt etter en skatt som Elias har hørt om, og som han tror kan redde Lunvik. Hva du syns om polardronninga da? Slem. Syns du båten deres var fin da? Nei. Hvordan å se Expoen I en barnefilm? Ja, det var veldig flott også. Veldig stolt at vi klarer å få båten vår med på en sånn flott film. Hva med at faktisk Expoen ble den som var liksom den onde figuren? Har det noe å si? Nei, det går bra. Det går veldig bra. Som vi kaller det I mer sydlige strøk. En real